losing team is buying some small things to the winning team. Is that okay or? Is it okay? So, the rules. Elias, come inside. You tell the guys the rules. Ah. Yes. So we everybody agree. The team with most points after 4 minutes wins. Yes. Points on every serve, every ball. One bounce allowed has to be the first. You can't touch it and then bounce, but it can bounce and then you can touch it. And how many people are on each team? Three. Okay, so one touch each player. It's supposed to be three. Yeah. You can use one touch. You can't use two. You can't use three. Alphonse, Fredrik, Jonas. Yes. On this pitch. Gilbert, Hugo, Asbjørn. Yes. Strong. What a Jonas. Lasse. Best technique. This is goddamn, bro. Yes. Go ahead. Tale, come on. You don't even know your team. Come on. Akustovak. Yeah. Okay. 1-2 for me. Hvis vi vinner nå, da kommer viken fra. Men hva taktikken? Taktikken blir å sende Gilbert på brasse. Så jeg står og plukker opp. Hugo legger opp. Gilbert kommer brasse. Du vant på Marbella i fjor, Hagen. Gjorde du ikke det i fotballtennis? Det stemmer bra, det. Hva er målet for årets utgave? Nei, vi må jo gå for å vinne. Vi må jo det. I hvert fall med den gode starten vi har hatt. 2-2. Kongen og de vant 6-6. Nei, det gjorde de! Ikke når de leder med en, så får vi siste. Nei, det var 6-4, og så fikk de nå. Du har bare tatt omvendt, skjønner du? Så 6-6. Det er jeg helt sikker på. Hvis de var opp med en og vi fikk siste, da er det 6-6. Ja, det stemmer det. Ja. Nei, 6-6! Jo, det... Nei. 6-6! Erjan! 6-6! We need to play for point. Nei, det er uavgjort. 6-6! Det er uavgjort, det blir uavgjort. Problem med noe? Nei, jeg lover. Jeg klarer på jugengen. Jeg lover. Vi var opp med 2. Nei, det var opp med 1. Nei! Vi var opp med 2 fordi du bommet. Nei, det var opp med 1. Han tenkte feil på den ene, og så var det opp med 1 før den siste. Og så fikk vi siste poenget. 6-6. Da er det siste poenget. Hugo, han vet så godt. Du husker at du skulle ha 1 point for å vinne. Du husker at Spurs hadde en smasjende brønn. Du skulle ha 1 point for å vinne. Nei! Erjan, wait. We play 1 point for å vinne. Hugo! Nei, vi vant jo. Du husker at Spurs hadde en bombe på brassa. We should play 1 point for å vinne. Ja, og så runder det, og så bommer Hugo neste. Forget the talking too much. 1 point for å vinne, come on. Nei! Hey, Jonas, you make they confuse you, bro. Kolstad!
Kolstad, når du, det tre ganger. Vi spiller om poengene. You're gonna give them 1 point for free. Why? One point. Okay, we have 1 point. We play one point. Yes. Kom igjen! Deilig, altså! Det tenkte jeg gjennom. Jeg har gått gjennom. Det er godt forsøk. Good try. Not try. I almost believed in you. So it's good try, but they won. Hva som skjedde her, Jonas? Nei, det var litt, det er ikke så, eller det ble litt hektisk på slutten. Og så hadde jeg, var litt sløv med telling da, så jeg måtte gå gjennom ting. For å gå gjennom kampen på nytt igjen, og da fant jeg ut at jeg hadde rett selvfølgelig som vanlig til slutt. Så det er jeg veldig fornøyd med. Men la de få ut, få sine meninger, høre, og så evaluere, diskutere med seg selv, og så kom den rette beslutningen i dette tilfellet. A gift to the winning team er Sigurd Kvile, Marius Høybråten, Joel. Det er mulig at du ikke møter alle lagene. Men the winning team is number one! Sondre Sørli, Elias Hagen, Gaute. This one doesn't move his body, is trailer. This one? To på rad, Elias. To, det var jo alle i Spania, og nå. Ja, men... Ja, vi, våre seere har bare sett det to ganger, du har vunnet begge gangene. Hvordan føles det å vinne i år igjen? Nei, det er godt selvfølgelig. Det betyr mye. Mye prestisje i det. Er det du som er fotballtennisstjerne på laget? Det får bli opp til andre avgjøre. Nei, jeg spør deg. Nei, det... Jeg har spilt mye fotballtennis i hvert fall, det har jeg. Gratulerer. Takk.